Nå har Marco sluppet ut hydrofon for første gang, som jeg fikk på i Miami. En hydrofon er rett og slett en mikrofon under vann som tar opp, prøver å fange lyd fra sjøpattedyr, som delfin og hval. Og i tillegg tar opp menneskeskapt støy under vann. Nå setter vi ut hydrofonkabelen for første gang på Statsraad Lehmkuhl. Og i praksis så er dette en kabel som har flere undervannsmikrofoner i seg. Dette er jo ikke vanlig, altså man bruker jo ikke seilskip for å gjøre denne type målinger. Men det som er veldig bra med å bruke seilskip er jo at seilskip er stillegående. De bidrar veldig lite til støy, og det betyr at vi får bedre kvalitet og bedre målinger. Lyd transporteres veldig, veldig godt under vann. Mye, mye bedre enn hva det gjør i luft. Så man kan høre ting som skjer ganske langt unna, da. Litt avhengig av frekvens. Og det kan være lyder som er menneskeskapte, det kan være fra fartøy, det kan være fra jordskjelv, og det kan være fra ulike biologiske kilder, da, som val for eksempel. Og det kanskje i første hand er val som vi er interessert i. Så det vi ser på her er et spektrogram, og det den viser er tid, frekvens og lydstyrke. Så dette er jo på en måte en visuell representasjon av lyden i havet akkurat nå i det området vi er. Og hvis vi hadde sett en blåval eller en finnval, så hadde vi fått noen fine streker her nede. Hvis det er mer spekkhogger eller delfiner, så får man sånne snirklete linjer her, fordi de plystrer og har en del sånne frekvensmodulerte lyder. Så dette er et eksempel på opptak med hydrofon fra Lofoten Vesterålen, havobservatoriet vi har der. Og dette er noe av det vi kan kanskje forvente oss å høre. Og akkurat her så hører vi spekkhogger, hovedsakelig, men også i bakgrunnen så er det litt knølhval. Og du hører en blanding av disse frekvensmodulerte lydene, altså den plystringen, og klikk, som er da sonaren. En av de tingene som er en utfordring når man jobber med sjøpattedyr, det er at de dykker veldig mye og legger veldig mye tid under vann. Så den tiden som de er tilgjengelige for å observere dem vid overflaten er egentlig ganske begrenset. Og da kan en hydrofon hjelpe til veldig med å fange opp lyd fra dyr som kan være vanskelig å se med blotta øyet.